Nordkveld, Nikoline. Ja, selv om det lyste ute. Hei, Liv! Og Thomas var litt bøllet i dag. Han er stunga hundene som var på besøk. Ja. Og frøken Frid har lagt seg. Og Nikoline har lyst ut i kvelden, men det får hun lov til. Skal du ha plass, resten av flasker det? Og Nikoline, hun venter. Hun har så lyst på maten hos Håkon. Han ligger her. Ja, det er det hun venter på når det blir kveld. Om Sibrita har lyst til å ha resten av maten av Nikoline. Og Nikoline vil ha maten hos Håkon. Ja. Og du vil bare ha kose, sant, Petter? Ja. Sånn er det. Håper vi at Nikoline er klar for å legge seg. Vi har hatt masse kjekke gjester i dag, sånn. Sånn på Sprita. Du har hatt en bra dag, Nikoline. Ja, så flott, altså. Skal du ha mer? Ja.